Nå skal jeg vise deg hvordan du lager en webside i WordPress. Forskjellen fra blogginnlegg, det er jo at når du leser blogginnlegg, så kommer det alltid det øverste blogginnlegget øverst, og så blir det dyttet nedover etter hvert. Så det er ikke brukernavnet ditt, .wordpress.com, adressen jeg er ute etter nå. Jeg er ute etter å lage en side som har en unik URL, som aldri blir forandret i forhold til hva URL-en peker til av innhold. Jeg viser. Vanligvis så går vi bort her det står innlegg, og så trykker vi på nytt innlegg hvis vi vil ha nytt innlegg på bloggen vår. Men nå skal ikke vi ha et innlegg, vi skal ha en ny side, så hvis jeg går bort til dropdown-menyen her borte, den åpner seg automatisk, eventuelt må vi klippe på, og så går vi ned, og så trykker vi på ny side. Det vinduet vi kommer inn i da, det skiller seg ikke veldig mye i forhold til en vanlig webside, unnskyld, et vanlig blogginnlegg. Det vi skriver inn her, det er hva vi vil siden skal hete, altså overskriften. Det er også den tittelen som kommer opp på knappen på websiden eller bloggen vår da. Jeg kaller den siden her Magnus Nord i ett ord, og så skriver jeg inn litt informasjon om meg selv. Hvis jeg ønsker å redigere linken til websiden, så kan jeg gå inn her der det står rediger, og så kan jeg skrive inn i URL-en her. Dere ser at her ligger hele URL-en, men det er bare etter brukernavn.wordpress.com at jeg får lov til å forandre på URL-en. Så hvis du har avstand i knappen for eksempel, her jeg heter, og sånt, så kan du gå inn og, med fordel gå inn og redigere det her, og trykke OK etterpå. Jeg føler ikke at jeg trenger akkurat det nå, så jeg går inn og skriver litt her. Kan jo vise sånn at det går an å gå inn her. Her går jeg for eksempel inn på Høgskolen i Østfold, og har da utgangspunktet en mulighet her til å lage en link. Da går jeg bort her, trykker på der det står link. Legg merke til at det skjer noe på toppen her nå. Jeg går inn, og så trykker jeg på det som kommer opp, og så tillat skriptvindu midlertidig. På denne måten. Jeg går inn, trykker på link en gang til, og nå kommer vinduet opp som dere ser her. Og da får jeg lov til å skrive inn hvilken link den her skal peke til. www.hioff.no. Her kan vi selvfølgelig også lime inn en URL, og så sier jeg OK. På denne måten så setter jeg inn da en HTML-kode som ser litt rar ut akkurat nå. Hvis jeg går tilbake til synlig her, så ser dere at jeg kan bytte her borte mellom synlig og HTML-kode. Her har jeg nå fått en link til Høgskolen i Østfold sin webside. Hvis jeg vil sette inn bilder, så gjør jeg også det på vanlig måte. Går inn, trykker på et bilde, velg Select File. Så går jeg inn på datamaskinen min og velger da hvor jeg vil hente bildet fra. Jeg går inn i bilder. Her har jeg et bilde av meg selv. Velger åpne. Da lastes denne fila inn. Jeg går ned, velger hvilken måte han skal ligge i forhold til teksten. Nå velger jeg venstre, at bildet ligger til venstre og tekst rundt ellers. Og så velger jeg at det er full størrelse. Eventuelt så kan du velge ikon eller medium. Det får du nesten prøve deg litt fram på. Men viktig å huske, til slutt trykker jeg Insert into Post, og da settes den inn i innlegget mitt her borte. Det ble et veldig stort bilde, kanskje jeg ville valgt egentlig vanligvis noe mindre. Når jeg er ferdig med å skrive inn teksten, lage litt linker om meg selv og sånt nå, så går jeg bort på vanlig måte, trykker på Publisere innlegg. Det tar selvfølgelig litt tid. Det står her borte dato bekreftet når jeg har fått det til. Så går jeg opp og så trykker jeg på View Site. Da kommer jeg inn på siten min. Her ligger fremdeles de vanlige webblogginnleggene mine øverst på hovedsiden. Merk at URL-en er brukernavnet wordpress.com. Men så har vi også fått fram en knapp som heter Magnus Nord, og det er den websiden jeg er ute etter. Så hvis jeg nå klikker på Magnus Nord, knappen Magnus Nord. Hvis det er noen av dere som ikke får fram en knapp, så avhenger det at dere har valgt et tema på designet som ikke har knapper. Da, hvis du ønsker å ha knapper, må du da rett og slett velge en annen design. Det er litt forskjellig funksjonalitet i forhold til hvilket design du bruker. Nå har jeg fått fram Magnus Nord her, og legg også merke til at oppe på toppen så har jeg fått brukernavn.wordpress.com/det jeg kalte denne knappen her.
Og for evig og alltid, så vil, hvis jeg gir fra meg den URL-en som står på toppen her nå, så vil jeg alltid ende opp med å komme til denne websiden.